Velkommen til dessa løtu i Ebenezer. Vi får börja via Sinja Sanchen. Tid trofast att komma. Han nummer 102 i Nutje sångbok Guds folks. Och Sinja äntligen väl vi här till er stöd. Nu kommer Jakob N. Olsen att inlöja. God dag, Odd Samuel. Og hjertelig velkommen til nedmøte som vi har sendt her i Ebenezer. Vi får synge sammen, og vi har langt synge sammen. Og så får vi da høre en tale til de voksne, og det er så Rikard Svarsson som kommer til å tale. Og omlai klokkan 12:30, da blir så sundagsskolen, og da får vi da synge sundagsskolasanger, og eisne høyre eina søve til bøtten. Men Arne vidt for å bia saman, skal jeg lese et brot ur Lukasar evangeliet, og det kapittel 2, og vers 20-11. Men angelen sier vi her, øttest ikke, jeg kunngjør tikkun, stora glede, og skal være for alt folk. Tikkun og i det frelsare fødder, som Kristus, Herren, og i stedet Davids. Vi skulle be sammen. Fæger, vi kommer framfor i Asjon Tryna og i Jesus navn. Og vi takker der for hetta mållegan som vi har kunnet strøyma hetta møte ur Ebenezer i det. For vi ber for ødelen teimen som
lusta etter og sutja hetta møte, ta veri sitt hei og i farjon og erastens kring heimen, og vi hugsa eisum sjálvfolk okkara, at du sart til teir. Feir, vi bia eisum fyrir teim som i sjuk i hesson døvun, og vi hugsa eisum teir som i søttarhald. Feir, vi bia at du skal sikna der sanger som vi kommer å synsja, og talana eisen til okkon, og i morgon, eller i dag, og i Jesus er navnet. Amen. Vi får halta av fram via synsja en jolasang, og til sangren Kvirra om fjøtl og fløter, og han er nummer 104 i Nødje Gudsvalds sangbok. Fjäll och flötor och natten döpor mörsk och svart. Skitjer av fjälla tinder, stjärna så blank och björst. Rekor på snatt och nya, vildur om tajar tia. Stjärna så späk och lia, se åt där fram och i natten är. Fötter konga kongor, till aina fallna ver. Hör på så enkla sångor, på ställ och fria foldum, du frälsaren nu fötter Rekor och natt och nio, så många frilej sal och i dag. Ljuset och bjärstur erva, lyser vi samma lär. Allösens väge, salon och fri och glädje. Leita av som deje, till han som kom att frälsa dig. Fötter konga kongor, till aina fallna ver. Hör kors och enkla sångor, bojene ställ och ber. Jag hört här synja om fria foldum, du frälsaren nu fötter Fötter konga kongor, till aina fallna ver. Hör kors och enkla sångor, bojene skall och ber. Jag hört här synja om fria foldum, du frälsaren nu fötter Vi talte av fram via synsja og kors. Endurføtter i Kristi blåe grøtter. Og det er nummer 394. Kristi blåe grøtter, og i Guds nage stande
hjärsta fyllt av frie, så tack att här är trie, tog och Guds nöje stande endor vi Kristi blåe gröttor, och i Guds nöje stande synja kan vi glädje, tog fick liv och meje, och i Guds nöje stande där Jesus pröjse du hevor, segna med synja vill, allt du hevor görs. Mot hjärsta fyllt av frie, så tatt att här är trie, tog i Guds nöje stande Så tackar vi ett värdur att ära och värdur att lova. Och han är nummer 306. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Han hever frälst med kött och lands och styra blå, fria anda moj. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Han hever frälst med kött och lands och styra blå, fria anda moj. Värdur att ära och värdur att lova, och värdur att prisa han. Nu har vi Rickard Svarsson till alla. God dag. Jeg skal börja vid at lesa 2 brot ur Bibeln. Et fyrra brot er ur Rombraun kapitel 8 og øren til 31. Er god vi okkon, hvor kan ta vera imot i okkon. Han som sparte ikke sin egna son, men gav han fyrir okkon öll, hvordan skal han kunna anna enn djeva okkon alt vi hon. Og det 17. brot er ur Matteus evangelium kapitel 1 og fra øren til 20. Medan han, altså Josef, nu hugsa i hetta, vusti angel herrans se fyrir honom i dreime og sei: Josef, sonur David, øttast ikkje at teka til tuin Mario konu tuina, tui tæs i henne er gite, er av høyleie andan. Hon skal løya son, og tu skal kalla navn hansara Jesus, tui han skal frelsa folksutt fra syndun tarra. Alt detta hendte fyrir at her skulle genge ut som tala av herran vi profeten som sier: Motjen skal vera vi bad, og eia son og navn hansra skal vera kalla Immanuel, som utlagt god vi okkon. Ta en Josef var vakna oppursvavne, gjørde han som angel herran seg avlagt honom og tog til sin kone syna, men han helst ikke til hennara før enn hon hei 8 sånn syn, og han kalla i navn hansara Jesus. Her er en sikni årsut til okkar i det. Det vattla nega mer bergtagande enn a standa
oppi av en fjallet og lyta ut over kavakladd og åtjanar en vetrar dag, etla grønne lynar en sommardag. Til løter løyv nå tar vi fjerst fra tog gerandeslige meldrenon og stakanen oppleva god. Og en særlig hatt, nær, og vi får en innere kjensle av at her er meira enn bær enn det som vi sutja. Kjente amerikanske salaføringeren Abraham Maslow kallar i sluga løte for peak experiences, og sa til som tjattnen i samarrenningen av tog andalega og til sinneslige. Men kunne vi oppleva god i gjeranstenen, og i ødle meldrenon, og i arbeidsstenen tjåk. An januar morgon klokkan 8 og i 2006 stod en unger tonløygare av høves metrostøyene i Washington, D.C. Han var ullaten vaskar kobbabukser, t-shirt og hei en kepp av høttene. Han åpnet vid linkassan, tog vi linen opp og leinegar pengaselar og mynter i kassan for at få gongt av innsavningsna. Og så sette han kassan så at folk kunne letja pening i kassan, og så får han å spela. Han spalte i 43 minutter. Han spalte 6 tonlista versk, og i medan gjenko 1025 folk fram vi skunda oss til arbeid sendte han januar morgen. Det lødde til sammans $22 og 16 cent i linkassan. Av tøymen som gjenko fram vi var best tjei som stekka av langer enn 30 sekund, og best ein av tøymen tjei som stekka av hemskjente videospilleren Joshua Bell atter. Trodde jeg det er framan undan hei Joshua Bell haft konsert i Boston Symphony Hall for fotlandhuset her avgångbersten kostet 1000 kroner i mia. Trodde jeg viker at han sier røntar framførsene eller eksperimentet i medustøyene i Washington spalte han atter for utseldare konserthøll. Lønner jo han til kveld var 1000 kroner om minuttet. 2000 kroner om minuttet. Hendan morgenen av medustøyen forvann han ikke så fratt som han kunne kjøpe seg en billig skekvar. Viline falt i antje, han spalte en av Stradivarius Vilin som var sett til å koste sølvir på 20 millioner. Gjørt av kjenta Vilin byggjernen Stradivarius. Tonlista verskene om bad i Heldrantje, spalte versk av Johann Sebastian Bach. Men nastan ungen i medustøyene hentan morgenen varnais Joshua Bell og lista gaver hansara. Ungen hei vanta at en sluge personer vi slugun lista gaven skulle spela av torra medustasjon hentan morgenen til for arbeids. Fleste folk hadde ikke stundra gjør seg fær om det, eller steg av, og varnast tog ikke tonlistina og i heimsklassa. Flest okkara færre ein dag. Ja, sanna, jeg vet heller ikke varnast, eller gav okken stunder. Fra en himmelsk og sjånarhottene, for jeg vet ein dag hedje atter av hesa der, som var så skundeslige, og i alle meldrene. Ikke asanna og at det var Jesus som spalte violina, eller at det var Jesus som tørve okkar hjelp til å avstå, og vi kunne haft rett enn en hjelpande hånd. Og i så nekve. God har skapt allheimen. Han har skapt okkon. God gav okkon løyve. Han gav okkon livsanta.
og livgjevande luftna som vi anta ui okken hverja løt. Om god nær okken så merkt det eisne av vid, og det som vi heva, fra hon. Alla stender rundt om okken så gjør vi fjellbrøttene og markfelde gods, og i fiskene i sjøvnen, og i fuglene i luftene og etlentøy som vekser. God den store livgjevaren, og god den store snidjeven som gjør okken alt hetta at njóta, som en gave fra hon. Og livgiv okken som gava, så ofte det helt naturligt at vi gjev atter av tog som vi da finnes. Og andre gava, så heller andre gjevar. Og liv hinvin ikke en gava, men en rød av tilvilderlig sammenregningen av fromevnen som har sett seg sammen, så ikke nægget å si takk for det. Og i alle tilvilden. Det var middel annet tog av god i foran gav Israels for ikke bo om at bytja seg et hus. Da han i Mosebok noen sier vi til at jeg skulle bytja honom en helgedom. Han sier vi til at jeg skulle sauna sammen gull og silver, og jeg skulle gjøre tepper, og jeg skulle veve hese tepper, og jeg skulle ha steinhøtjar, som skulle bytja hette hus. Men høves endamal, eller ett av endamalen, vi hesson var at God skulle komme at byggva tjatøyma. Det stender så løys i Mosebok. Herren sier vi Moses at hvor skulle leta ta som hon, eller han hei hjärta til. God bor ikke i bygningen, men han bor i tøymen som bytja. God sier Moses, tar skulle gjøre meg halvdom, så skal jeg bygva mittlentar, eller tjatøymen. Året som var omsett byggva i hessen ørenden, hever tutningen av at være nær, og et året av hebraisk kunne være det brukt om en granna, de som byggva tatta sted, kjamer. Det som god av tøymen var en kjenslu av at god var tøymen nær en så grannen, ja, tattar, at han bor i hjørsten og tøymen som byggja. Da vi så komme ut i Nya Testamentet, og vi kommer til Matteus evangeliet, og det som vi løser på et åren, at angelen gjør Josef bo om at han skal kalla navn hans Jesus, så gjør vi hvordan vi God kommer nær og en helt annan hatt, vi kærløyga og nøye svinn. Og så kommer vi til det 17. skriftbrot som vi løs. Spurningen var ikke bare 17 setninger, hvor kan være i måte i okken. Det kunne vi hvor seg svære på. Det kan være sjuka, måttløse, vånløse og så videre. Ensomme avbjørnger kunne møte, som vi ikke klarer at møte til tøyer, og så kan øtten komme og lese inne og fjøtre. Spurningen var, god vi okkon bindestriga, hvor kan ta vi imot okkon? Legg merke til hese 4 årene av bryr vi. God vi okkon. Og vi kunne ta hese 4 årene og leggja dent av hverst 8 tarra. Det første året god vi okkon. Skaparen, lovgjevaren, han som kommer nær, tjå okkon. Og vi kunne sige, sakten året god
tjåkon, god vi okon, ikke bare nega som han vær, eller nega som han kanskje fyrra vera, men at god i Jesu løte tjåkon, og god tjater og Jesu løte. Og det 3 året, god vi okon, eller god tjåkon. Altså han, i forhånd, ta han gav Israels for ikke bo om at han skulle bygge hus, og han skulle være tjatøymon, ikke bygningen som så, men uttøymen som bygde, og gjørsten tar. Og så det sørste, god tja okkon, tja ter og tja mer. Det kan være glemt, eller glemtur av menneskjon, tøymen som du er vant at den er av, men god tann som ter nær, og som høyre bønner, tar du bygge til han som hever alt vald og i himmel og gjør. Han som sparte ikke sin egna son, men gav han for okken øll, hvordan skal han kunne anna enn gjeve okken alt vi hånd? Jeg var til neste verset i Rombraun 8:32. God viste kærlaga som til okkara vi at han kom inn i hentan heim, og let seg i mannalugje som vi minnast, og som vi minnast her av jolo. Vi er føtter i en fjose, svev i en gruppe, avmarska seg sjálvan inn i tog og sted, hesen god som av endalir, allmåttover, avmarska seg sjálvan til en nøyfeng, til et bad og levde liv. Og Marie og Josef gav navn Jesus, så løy som England hadde sagt, Taimon Arna var født Jesus, til han skulle frelsa folk slutt, og han skulle være kattlaver Immanuel, som merker god tjåk, god vi okkom. Teik hun spurt, hva gjørs du god i okkar heim? Og Sverige hever, han kom inn i hendan heim, vi til enda mali, at dødja an i krosse, fyrir sintna kja mandaten, så som Bibelen lærer, og rus opp at du trodde det søtten. Han døye, okkar døya, han reis opp at så vidt skulle liva vi hånd, og hvert han som tror han gjør han nytt liv, et liv saman vi hånd. Kan jeg komme mittlen til og med spyr Jesus, som kom og bjerga ter, har svære og bygd liv ut av Jesu år Paulus her, og i endan av kapittel 8 i Rombraun. Tøy det viser vi at hverst deg etla liv, hverst enklar etla herradømme, hverst tja som nu etla tja som koma skal, etla makter, hverst tua i djupa, etla neka anna og skapt skal få skilt okkon fra karlega Guds og i Kristi Jesus Herre okkara. Herren sikne årsut til okkara, og Herren sikne til og tøyne kommande der. Nå synes jeg vi en sang, og at han så byrjar sundagsskolen, og alt endelig fram vi at nå ja, takk for det. Vi synger velkjenta jólasangen, Gledelig jól, og nummer 98 og i Nødje Guds for sangbok. Arme
Hjertelig velkommen til Sundagsskolen i dag. Vi gleder oss å synge sammen med dere, og så tar vi det livet synge, så kommer Edna at det var en søve for dere. Vi får börja ved å synge god kvønn en småfugl hever skapt, og synge ordentlig vel vi hjemme. Stemmer jo i, god kvønn en småfugl hever skapt. Vi talar fram här synja. Min hjälp kommer från Gode som skapte himmel och jord. Min hjälp kommer från Gode som skapte himmel och jord. Min hjälp kommer från Vi tar en att chat halt ju army för sin chans med tecken till. Kom till oss om Jesus som kongur konga är. Så deiligt att Elisabeth och Brite samman vi och i Sundagsskolan. Ordentligt deiligt. Ordentlig sutt av Sundagsskolen. Jag hälsar. Jo. Vi får synja en som är tänkt till. Djev och Herren ska löna till här. Jag hade synja en tvärför. Djev och Herren ska löna till
Hatt av vidare nu av jolon har vi ofta hugsa om att få, men God önskar att vi skulle geva. Så skal han sikna oss. Vi får att synja han röfte fullgörst. Så typ jag då vi stämma oj. Så får det tacka en som de små bøtene i eisene doa, og da må ordentlig vel. Jesus beste vinner badnene. Vi färra att synja till lucka för dem som var föringar där. Så färra att synja för i alla gåvor lär att säga tack. Och i halvtid ästen till en god anmening nu tar kött vi jolla aftan. För i alla gåvor lär att säga tack. Men det vill inte
får vi da synja for dem og vødne noen som har vært føringer det, og nå får jeg ikke til Erika, ganske råer for flukt i føringerdagssangen. Hei. Det er 3 bød som er vidt at de har hatt føringer det, hvis du lukker til at neste sier det her 4 det ble til. Rikard og Tortes, de er 2 borer, de er blevet 90 år. Gideon er vært 4 år, og Josef er blevet 6 år. Og vi får synja til lukke for Taimon, og kanskje er det noen andre som har haft føringer der, som ikke har hatt mulighet å si fra. Så synja det eisende for tikkene. Og tar vi et ene først på at møtes etter sundagsskolen, så skulle du få en gave fra oss. Til lukke, og et bøtten her så glad. Til lukke, et bøtten her så glad. Og i vikon ferd og henta sunn og der. At god tikkun signe og tetje og i hånd. Til lukke, til kjent og tråd. Til lukke, et bøtten her så glad. Og i vikon ferd og henta sunn og der. At god tikkun signe og tetje og i hånd. Til lukke, til kjent og tråd. Og jeg synes faktisk at onkra føringersbøtten noen, de stand opp her, så vi får klappa for dem. Hjertelig at lukke og ikke vi til Sundagslandet i Ebenezer, og vi ikke til Herrens ryk og sykning. Jeg husker om det med det steder, men det omgang det for gammelt av sundagsskolen, det er faktisk 3 atterlig. Tid jeg bøtt som er gjerne ved med, og heter døtter min, så man er alltid for gammelt til at vi er sundagsskolen. Nu kommer Etna for helgen av søv. Gjør så vel, Etna. Takk for det. Takk for det. Ups, måtte trakke også. Ja. Jeg er så heldig at slippe å fortelle til om bøttene som sitter rundt i Førjen, og kanskje også i noen landet, enn å søve. Og jeg har hukset sint om hette hvordan negløs vi har rundt omkring oss, at vi har så mørke måneder i noen desember, at så er det ikke alt så øye mørke likevel, tog at vi pynta, husene ble pynta ved ljøs, og jeg i 8-4, så negløs som vi har her i midt på i noen, og øsne, ja, alle sånne her som vi genka, og kjeipa, så vi tar til nok av ljøsen som gjør desembermåneder, jeg synes det bjerstare, og ikke bare som myrskan. Og så ikke minne, takk, og ikke minne heter at juleaften, nå er han ikke lengt vekk, at selv om det har blitt kjøtt myrst om kveldene, så er vi så spent. Hvis jeg er spent, så råkner vi til at tid er å negg for meg spent. Tog hva er det under trenen, herfra litt sånn jeg pakker, og vi tar yngst og alt møvelet. Så kanskje akkurat er det som, så vi yngst og aller mest. Men råkner vi, og allikevel så er vi sjående glad for alt som vi får. Nu får jeg lese et vers for tikkun ur Bibelen, som sier noe om, altså, her Jesus nevner ljøs, og det er et sted som heter Johannes evangeliet, kapittel 8, og øren til 12. Jesus taler i ta atter til tarra og sier, «Jeg er ljøs heimsens. Tann og fylgjer mer skal ikke genge i myskre, men hava ljøs lufsens.» Nekv år som ikke er så lett å skilja. Jeg får prøve at Jøkken søvnene kanskje vi kommer å skilje akkurat av det. Og så har vi en mynd. Den første mynden. Her skjøtter vi kroppene, og Jesus ble født og gjennom fjøse. Det er råkner ikke vi så øyelig nekva og kunne si at vi er født i fjøs.
og jeg var li i en grupp, men vi har ødel vært velbadlet inn, og mamma og de som ansvar på oss, passet vel på oss, badlet oss, rundt, og vi skulle ha det så godt som mulig. Og det gjør Marie og Josef eisen for Jesus. Selv om omstående var således at jeg ikke kunne slippe inn i et gistingerhus, at det kanskje har vært sintere heitere og hunaligere, men og så fikk du jorden stand her og anså på Jesus eisene. Og så som vi sier av myntene, at det lukkes som en sånn glemme eller ljøs rundt om anledningen av Jesus, og jeg råkner vi, hvis jeg kom til Jesus-badene nå, så var det ikke så ljøs som anledning som jeg ser, men mynte vil sånn at du bare vise at Jesus var et særlig badene. Men hvis man så husker, hvor er det at Jesus la her som et vanligt baby, og han vokste opp sammen med sine familier, og var en øyelig vanlig dronker, og eisene som han ble voksen, så leser vi i Bibelen, han lærte å være tresmyer. Papen Josef, han lærte han at det samme arbeid som Josef har gjort. Så øyelig nek vi Jesus er vær vanligt i hans liv. Og tog var det kanskje ringt av suttje av Jesus. Og ikke vi hans klævun, et eller annet som han åtte sier at visste så peker jeg at dette var sånner gods. Ja. Men det som jeg får vise at jeg må gjøre, til hette at da Jesus var voksen, og for at og tar lærersvenner som fylltes vi honom, jo mer tar vår skjema vi Jesus, mer søvdår, og tar mest og ser og hjertet noen, at Jesus har en nekv at vise og lære oss, som vi ikke dødde noe vel. Og så flyttar vi til neste mynd. Ups, får vi forlengt. Her bare. Her, hentet mynden, nå stendte Jesus her, og et hål i tertsjonen. Og så det, hentet søvann ta i 4 vindmenn. Der eier en sjukan vindmann, han lämmen, han klarar ikke å genga, og han ligger i hans kotjen her, som blir sutt nye, tjøkken tertje. Og det som hese 4 vindmennene gjør 4 den lamna mannen, der har vita nek om Jesus, der har hørt om Jesus, at han klarar ikke å sjuk folk frusk. At hvis man ikke klarar å suttja, hvis man ikke klarar å tåsa, hvis man, og som hese med, han klarar ikke å genga, at Jesus kunne gjøre sjuk folk frusk. Og det var det eneste tar yngste å hjelpe sin vindmann vi, at nå måtte ta få han til Jesus. Og her akkurat i hese støvene, det var så nek folk rundt om Jesus, de vil du høre hva han vil lære og gjøre, at tar slupp ikke inn i huset, så tar jeg mat, det var at tar brukte onker ampo, og så fikk hun tar hål av tætje, og sutt og vindmannen nyer og gjerne kotj. Og så kom han beint framan for Jesus, og gjør det Jesus han fruskan? Ja. Han kom opp etter å genga. Takk og lov. Og hadde var så løs hjelpte Jesus mittelen sine folk. Og så kommer en underhending, og hendingen, hun viser så vel hvordan Jesus ikke dømer oss. Vi kunne så ofte halte at nå gjør det noe gale, nå for alt som har blivit godt etter.
Nu var ikke gå ved med meg. Men her det tar som ofta var tar som lært og følt om god. Hese mennene og tar blev kallar skriftlærder. Og her kom det her, og i hese hendelsene kom det her å lære nækka, som vi ofta ikke doa noe vel. Og tar koma og stilla seg kona framfor Jesus og sier, nå hon gjørst nækka så gale, at nå skal hon ikke leva mer. Og Jesus vet vel hva det mener vi, men det som Jesus gjør akkurat i ta hette henter, og hvor tar vi ikke, men Jesus, han bodger seg nye, og så får han at skriva i hjørna. Han skriver i støvet som her. I förrjun är det ganska skickat. Du här bara här så nek bara asfalt och vi tar ju så nek grus och hjörnen så vi kunde brukt att skriva. Men här var det mer ganska så stöv och så sa man kvart att skriva. Men akkurat kvart Jesus skriva i hjörnen, det får vi inte vita. Men det är det som Jesus gör. Och medan så stanta hine männen så tar stanta här och bliva avtålner Jesus, nu forteller vi det her, hva den konan nu gjørst. Og hun dodja fyrir det. Hva sier du? Og tar av steg i juka, en av løto, så reiser Jesus seg opp. Han bakse nyer, nå reiser han seg opp. Og så får jeg lese det som han sier vidt der. Og heter Øysni i samme kapittel som vi leser i Janne, Johannes evangeliet kapitel 8, og nå det fra ørende 12 og til 12, det samme ørende som vi leser i Johanne. Ta rette Jesus seg opp, og sier vi henne, kvinna, hver og teir, hver ånden som dømte til, og nå har vi glemt ett vers som skulle lese i åren, og det at det viktiga som Jesus måtte si av vittar, at tar helt at nå har enda kvinnan gjort noe så skarpt, men tar glemt å hette viktiga som Jesus sier. Ta ut her nå helt å at spyrja rett i hans opp, og sier vi tar, tann av tikkon som utan synd kaste första steinen av henne. Ja, at hvis du tar kunde si at tar ikke hadde synda nekrand i, så skulle du tar bara börja at steina. Men ta Jesus så bøkte seg nye retter, så får jeg ta det hoksa. Og det som vi kanskje ikke og det som tar ikke hadde lært noe vel. Og da Jesus reiser seg opp og sier dette ved kvinnerne, hver ånden som dømte til, hun sverer jo, ånden herre, da sier Jesus, heller ikke jeg døme til, færre av sted, og synda ikke langer. Og så kommer dette. Jesus taler til at til terra og sier, jeg religiøs heimsens, tann og fylgjer mer skal ikke gjenge i myskre, men hava ljøs løfsens. Ja, og dette det som vi kallar at Jesus lærte deg, og at vise miskun, det det som heter året kommer fra miskun, at vi ikke dømer beina veien, for det om onker har gjort at noe skarpt. Ja. Og ta vi
Det hugsi hetta ljóse som Jesus hei i seg, at alltid var han klarer å hjelpe timer rundan om seg. Og han ville fyrirgjøva, og han dømte ikke. Og så færer vi videre i løyven til Jesus, og nå viser neste mynden her, hver og da Jesus kom til enden av sin løyve, at fra tog at englene, da Jesus ble født, da så fortalte vi her noen at nå frelser i heimsens føtter. Og da Jesus, som vi tar høyre ofte om i sundagsskolen, da han nå dør av krossen, kunne vi så si at Jesus var en frelsere? Kunne han ta bjerg og mer og hjelpe og mer da han døde av en krosse? Og jeg trykker vi her sånn, men det er ikke lagt å skilje, og det er ikke lagt å forklare heller. Men da Jesus dør, så, og det kan virke som, og det kan ikke virke som at man tar vinner, da man dør, hvis jeg er ferdig, og skal røyne strøyes for nækka, men så dødde jeg, så kan man ikke si at nå vann jeg. Men vi suttja, og Jesus har løyve, og leser Bibelene, at og i det han tar Jesus dør, så vinner han, vi tog ljøse noen, og i kærleikene og i sønne løyve, han vinner, og i det han vinner, og han myskrer noen, og syndene, som det som god måtte, han måtte køre oss bort fra seg av syndene, og myskre noen og jakken. Men da Jesus dør her av krossen noen, og så han deier og trutja deier, men han vinner for jakken. Han vinner av deier noen for jakken. Takk Jesus for det. Og så tar jeg trutja deier, når Jesus deier, han deier kroppen til Jesus, han får lov fra god til atter. Og Jesus er livande. Jesus lever, og hever nå av et liv, og han dør aldri natter. Og så har vi sørste mynden her, og nå er nekka det er gjenkner, så han Jesus reiser opp etter, og nekra lærer fra en stand til her, og hitja til Jesus. Men Jesus er ikke mitt nokko mer, hos han lever. Og henda ta Jesus, nå huks i hetta at det er glede seg, og vi er spent til nekka lukka som nå tar vi bare nekka feid i etter julaften, og vi ja, at det er så spennende. Men at det kan man eisen, hvis jeg kan bruke det året som en vogn, at det er noe man eier og gleder seg til, en vogn. Og ta i Jesus her, og i hese myndene, vi sutter han er oppe i luften, han er mittelen skutsjene. Og så leis for Jesus heimater til himmels, heimater til god. Og jeg skulle ikke finne verset som her ta ut til henter. At ja.
ta i han för och enklarna som och sände på, som och ofta som skulle ge och en hälsan från goda. Och medan Jesus för upp i skutterna och han blev borster, så kom att vara enklar här till lärsvänarna. Och så kommer vi läsa detta här. Som tegn og starte opp mot i himle, og ut i han for borster, stod ikke at tegn mot hver menn og i kvitt klæven. Der satt og tid menn ur Galilea. Kvi standa tid og hitje opp mot i himle. Hesen Jesus, som tidsen opp til himmels fra tikkon, skal komme atter av samme hatt som tid så han færa til himmels. Hesa vågner så glad for det at vi kunne eie at vi færa at suttja Jesus atter i skoinen. Og det var godt at som Jesus be lærersvennerne gjøre, og han får fra dem, til at han har lytt i arbeid til deg. Og så det var godt at Jesus be lærersvennerne gjøre noe videre nå, for at han får fra dem. Og hvis lærersvennerne så bare hadde steg her, og bare ble vi hit opp mot i himmelen, og bare boja og landsas etter Jesus, så så var det ikke kommet til å gjøre alt det her som Jesus bed her. Men det var det er ikke noe innviklet, men det som eier å være vittne. Hvis jeg er vittne for i omkran, så forteller jeg det samme som han har sagt. Hvis jeg er vittne for Jesus, så røyner jeg å fortelle det videre, som Jesus lærte, og som jeg lærer i Bibelen, og som da jeg kommer sammen ved øren som trykker Jesus, og møte et la søndagsskolen, et la ærestene. Og jeg blir ikke hukse om at jeg skal klare det av meg selv. Jesus sier at Guds ande, hele anden, han får gjøre til en kraft. Og det er det viktigste. Og så les hukse jeg at vi er ljøs for hver annan. Det jeg trygg ved Jesus, og at vi trygg ved Jesus og fyldes vi honom hver dag. Det at han hatt vidt ljøs for hver annan. Og så ønsker jeg til kun ødlom bøttene og vi familien en gledelig og velsiknet jul. Som har vært sammen med oss av netten, begge til møte og til søndagsskolen. Og vi får eisen ikke til en gledelig jul. Og nå får vi så at bia sammen. Og så dette til bøttene som sitter fremme skutjan. Nå tar vi for å bia, så blir vi til å gjøre det så jeg vil lette hendene sammen. Og så kører vi munnen atter. Og selv om det vaksen kunne eisen gjøre det sammen. Og så får vi da bia til det gode i himmelen. Gå og godt. Vi bia til tøyen, og vi takker derfor at vi kunne ha møte og søndagsskole i det. Og takker derfor alt de som har vært sammen med oss av netten. Og vi ønsker at bia for alle feir. Og du kjenner alt, og du kjenner hjørstene feir. Og de som ikke kjenner det, så ber vi etter at de skulle komme og kjenne Jesus via trykk på. Det er ikke eisen jeg ber for alle de som må og trøtt til seg der, og de som sjuk, at du sart til deg og trøster deg feir. Så også vi eisen om de som søtterhalte, at du eisen sart til deg.
Det er ikke eisne å be for alle time som høgt sett feie. Lett alle teg i tøyner henter, og be at det så sikne okken alt, og sikne hentan dagen framvis til okken, og i Jesus her navn. Amen.